Omega-3 er næringsstoff som kroppen er helt avhengig av. Vi finner det i noe plantebasert mat og i mat fra havet. Det er lange og flerumettede fettsyrer, og de aller mest fleksible blant fettsyrene. De lengste er eikosapentaensyre og docosahexaensyre. Det er litt lange og vanskelige navn, så det kaller vi bare for EPA og DHA. Og EPA og DHA, det finner vi i de aller fleste feite fiskesortene våre, som sild og makrell, laks og ørret. Men vi finner det også i de magre artene våre. Faktisk så dekker en dagsporsjon, en porsjon med torsk, dagsbehovet for omega-3. Vi trenger alle så absolutt omega-3, og det er spesielt viktig i noen livsfaser. DHA, det er den viktigste byggesteinen i hjernen vår og synet vårt når det utvikles. Og de viktigste prosessene av utviklingen vår, de skjer i løpet av de 1000 første dagene vi eksisterer. Det er fra unnfangelse til vi er omtrent 2 år. Så det er spesielt viktig for gravide og små barn å få i seg nok omega-3. Men vi vet også at det er viktig for å redusere hjerte-karrelatert risiko, og at det også sannsynligvis forbedrer de aller fleste prosessene som skjer oppi her. Det er et godt spørsmål. Noen næringsstoff er vanskelig å få i seg nok av via vanlig mat og drikke. Men omega-3 er heldigvis ikke en av de. Vi har mange gode og lett tilgjengelige kilder til omega-3 i kostholdet vårt og i matbutikkene våre. Men om man kutter ut eller unnviker fra en stor matvaregruppe, som i dette tilfellet sjømat, så vil man kunne få utfordringer med å få i seg nok. Men følger man kostholdsrådene våre, så skal det ikke være noe problem. Det at omega-3 er særlig viktig de 1000 første dagene, det synes jeg er gøy. For det er den delen av livsløpet jeg synes er mest spennende som ernæringsforsker. Så derfor så studerer vi kostholdet, inntak av sjømat, og måler også omega-3-status i blod i disse gruppene av befolkningen. Og i tverrfaglige studier med psykologer så ser kollegene mine og jeg blant annet på sammenhengen mellom omega-3-status og inntak av sjømat, og for eksempel hjerneutviklingen til barn, og også psykisk helse hos mor. Dette gjør vi for at vi stadig vekk er på jakt etter ny og oppdatert kunnskap på næringsstoffer i sjømat, og hvordan de påvirker helsen vår.